vi lært oss hvordan vi skal tjene penger uten å jobbe. Mens dere jævler jobber på Kiwi, på Rimi, på Meny, i ukedagene og i helgene og tjener penger, sitter vi hjemme og drikker First Price Cola, Game Cod og lever på trippene. Vi samarbeider med NAV, oljefondet, staten, din mor, din far, skattepengene til stefaren din og sosialkontoret i Vestfold presenterer vi Trygdetaxi.